Ja, takk for det, Ole Gunnar. Det litt sånn skrekkblandet fryd når jeg ser tidsplanen og vet hva vi har foran oss. Men jeg overbevist om at vi har tatt noen veldig riktige og viktige valg i forhold til også det Bente var innom her tidligere. Så vi gøtser på videre og skal gjøre vårt ytterste for at vi klarer å løfte hele det fellesskapet vi har i NOB. Ja, nye tjenester for økt datakvalitet. Det vil bli vesentlig i den nye løsningen. Vi bruker mye ressurser på denne nye vareeierløsningen. Det kommer til å bli utfordrende for dere som bruker det. Det utfordrende for oss som skal møte dere. Men så prøver vi også å jobbe litt andre ting i tillegg rundt det da. Her på nyåret så lanserte vi en dokumentasjonsløsning som heter Prosjektdok, som rettet seg mot større entreprenører. En videreføring av Byggdok, som kanskje en del av dere kjenner til, som tilbys håndverkere. Vi har fått god respons på den, og den lærer vi mye av, og vi ser også der effekten og behovet vi har for å øke datakvaliteten og gjøre dere og næringen enda bedre på dette med kvalitet. Og det snakkes mye om BIM, og det snakkes mye om økte krav til egenskaper og så videre og så videre. Vi har jo holdt på med dette her i noen år, og det som vi ser og det som har vært faktum frem til nå, det er det at det er netthandelen og handelsløsningene på nett som har vært en sterk driver. Både på egenskaper, på bilder, på tekster og så videre. Det er det som har vært driveren og som på en måte har løftet oss i fellesskap videre. Og her er jo et eksempel på en nettside. Her er sånn ser det ut på nob.no med egenskaper og bilder. Og det er jo det vi da ser løftet ut i ulike netthandelsløsninger med litt variasjon. Og det er jo markedsplasser, og så hvis dere husker den filmen som bevist innledningsvis med Gausdal og denne byggmesteren oppi dalen. Det er en ny markedsplass, sånn som vi ser det. Og her er vi da inne i kalkylesystemet til Holte, SmartKalk, som vi samarbeider med. Og byggmesteren her, han tar sine valg i kalkulasjonssystemet og plasserer bestillingen elektronisk i kalkulasjonssystemet, og så går det sømløst inn til Gausdal i tilfellet her som leverandør. Så når vi snakker om markedsplasser og produktinformasjon, så er det ikke bare en tradisjonell netthandelsløsning. Det er den type systemer og løsninger vi vil se mye mer av i fremtiden. Holte har vært tidlig ute sammen med Gausdal og laget litt godt i bresjen på det. Alt basert på tilgjengelige standarder, men satt i system. Så det er en markedsplass og kommer til å være det fremover. Og som Ole Gunnar var inne på, ny løsning vil stille krav til innhold. Det er vel slik at alle bilder vil bli migrert eller kopiert over. Vi får stadig høre at dette det holder ikke. Skal du være digitalt tilgjengelig, så må du kunne vise et bilde. Og så har man hørt at et bilde sier mer enn 1000 ord. Nå har jeg lært nylig at et bilde sier mer enn 60 000 ord, har man kommet frem til via forskning. Og det er fortsatt en del mangler i vår base som går på dette med bilder. Og samtidig som vi stiller krav da, til og sammen med kundene og sluttbrukerne stiller krav til innhold og bilder, så tenkte jeg at det må vi jo kunne gjøre noe med. For det er ikke bare det at det mangler bilder, men det hender innimellom at det er ikke så veldig gode bilder. Jeg fikk velsignelse av Bjørnar Gulliksen i Sola til å vise det bildet der, for det er jo ikke sånn veldig, gjør seg ikke veldig godt på en hjemmeside. Men når man kommer opp på dette nivået her, så får man jo faktisk lyst til å kjøpe denne folielimen med blåfarge og skyggelegging.
så viser noe av all spennende i det vi holder på med. Vi har også samtaler og dialog med de som ønsker den løsningen i større og større grad, altså VR-teknologi, tilvalg, kundreisen. Jeg vet Blokk Vatn her har jobbet mye med det. Det altså på en måte bruke informasjon, bruke visualisering i salget, som gjør at den grunnlagsinformasjonen kommer helt ut til sluttkunde. Og da har vi nå igangsatt en jobb med å utvikle en integrert fototjeneste. Vi har gjort en avtale med faktisk den som størst på fototjenester innenfor dagligvarehandelen. Dagligvarenetthandelen har kommet ganske langt. Så vi har gjort en avtale med det som heter Trade Solution. De har vel 60% av alle bildene som tas av dagligvarer. De har et stort fotostudio med automat, med faste fotografer og en veldig profesjonell tjeneste som industrialisert og tilpasset det vi holder på med. Så vi nå i gang med de med å komme opp med et konsept, med en løsning som skal være en sånn, man kaller det one-stop-shop. At varer leverandører skal kunne sende inn produkter, kanskje ikke akkurat et betongelement, men i hvert fall ting som håndterbart innenfor en pall, som da skal kunne sendes hit, bli fotografert på etter alle kunstens regler innenfor de standardene som vi legger det på, integreres mot NOB, og så man ferdig. For vi vet at det brukes mye tid der ute, og det mye sånn skal vi si, lite effektive prosesser som går på dette. En del har gode billedbanker, men en del har det ikke. Så det vi i gang med nå. Vi har skrevet en intensjonsavtale og vil komme med den tjenesten i løpet av første kvartal målet vårt. Den ikke sånn kjempeteknologisk krevende, men det en del logistikk, og det en del prosesser som skal opp og stå, sånn gjør at dette skal flyte på en effektiv måte. Så det håper vi blir tatt godt imot av de som har behov for det. Vi driver også jobber med ønske fra enkelte om å ha en målestasjon. De driver også med måling av logistikkdata, altså størrelser. Så der vi i dialog med kunde som ønsker at vi skal kunne gjøre noe på det. Så det også som en del av den tjenesten som vi jobber med der. Høres det greit ut? Vi kommer til å sende en markedsundersøkelse i etterkant for å høre hvem interessert. Vi jo nysgjerrig på hvor mange dette kan dreie seg om, og det kan bli stort. Vi har tro på det. Vi tror at det en sak som vil gjøre det enklere og lettere å forholde seg til oss og NOB, og gjøre det mer attraktivt for dere. Vi har en rykende fersk versjon av NOB-skanneren, så hvis dere ikke har NOB-skanneren lastet ned, så anbefaler jeg sterkt å gå inn på App Store og laste ned den med ny plattform, og raskere og mer presis enn det den har vært før, og oppfordrer til å bruke den. Så det var en par sånne nye ting som vi jobber med, men det største og viktigste vi holder på med nå om dagen, det det Ole Gunnar har vært inne på, som den nye vareløsningen, som vil være en samhandlingsplattform, og ikke bare en varedatabase, slik NOB har vært.